Hvor mange ganger går Midgardsormen rundt Midgard? Herre Thor, altså, det er for litt. Jeg må kjefte, jeg vet det. Han biter seg selv i halen. Han går en runde. En runde er helt riktig, Arvid. Frøya, ja. Så hyggelig, da. Jeg gjør det. Gjør hva da? Gifte meg med Orm. Bra. Lurt valg. Smart. På en betingelse. Ja vel? Jeg skal være med i hirden din. Hirden? Mm. Jeg skal være med på all tokt. Jeg skal være med å plyndre og lemleste. Ja, det kan nok kanskje bli litt vanskelig for deg, ja. Hvorfor det? Nei, fordi... Fordi? Nei, blant annet fordi hirden er fulltallig. Ja, men hallo. Altså, vi må ikke ha med kjæringer i hirden. Nei. Hvorfor ikke det? Ja, altså, hvorfor ikke det? Det er jo mange grunner til det. Ja, gi meg en, da. Ja, altså, for det første så kan vi ikke kjæringen slåss. Ja, det er sant. Og for det andre så handler tokt veldig mye om skjending. Så voldtekt er på en måte varemerket vårt, da. Ja, fått med meg det. Ja, og så skal du liksom skjende med den der, da? Altså, det lar seg ikke gjøre. Kuse går jo innover. Velkommen ombord. Takk. Ses på tokt, da. Jo, men Freya, det er bryllup først, da.